parade starting from here. The Adel, yeah. Yeah. Barnetoget før avgang. Skolefane. Fane. Barnehage. Ja da, her marsjerer de, venter på å slutte seg til. Oi, her kommer det fra alle kanter, holy crap. Kork. Thank you.
Musikk. Nei, ja. Filmer feil. Den ungen angrer seg allerede nå. Skjer i Oslo, der det skoler paraderer over slagsplassen. Stå til de akkarfjordingene da. Det är de som...
Der de der gærningene. I've seen on TV. Ja, men du. Thank you.
er det fine her. Spillerne som ja. Later som de har fallet. Jeg står opp her, jeg står med på Ja, noen ganger kan man finne
Så når du begår med ditt eget landslag, fordi du ikke skrevet oss nå. Det hva? Nå det ikke lenge til, så nå skal vi snart inn. Se her. Det var noen som for opp trappen. Ja, det er jo vi som jobber her. Åja. Det er jo oppgitt da. Det lille huset var litt lavt under taket. Ut igjen. Der statsministeren, ikke I bunad. Har jeg bemerket at hun har ikke på seg bunad I dag? Hun på storskjermen der. Ja, hun ikke her. Nei, det var det jeg trodde du var, skjønner du. Nei, hun bare på bildet.